faen, det var litt brattere. Ja, ok, ok, ok. Skli ned, perfekt. Ikke den veien, ikke den veien, ikke den veien. Ned den veien, nei, nei, det er feil vei. Åh, shit. Åh, shit. Shit, feil vei. Ja, ja. Åh, nei, åh, nei. Ja, men, åh. Vi går feil vei. Nå er jo landsbyen drit langt unna. Sånn, cirka her. Ok, det er den jeg har skøt ut allerede. Hvor er den andre da? Ah, vent, den er her, ja. Ingen hørte den, nei. Ok. Fy faen, du var militær fyr, du. Ja, kom frem du, ja. Bommet jeg på han. Nydelig. En igjen. Nei, faen, jeg tok fyr på en landsbyen. Ja, ja. Da går vi ned. Ok. Ok. Holy shit. Holy shit. Oh my god, double flip, nice landing. Vakter de områder her? Gikk ikke som plan. Hva, er det ikke folk her? Nice, er det mater? Sultne her. Greit, da undersøker vi området her. Ok. Boom, boom! Ok. Dritkult! Nå har vi kommet langt nok i spillet til å... finne en plass. Etter om en enda en random plass. Og en annen plass. Alle dritplasser! Ok, denne delen av øya var bare dritplasset. Ok, hvor vi skal nå? Vi skal dit et først. Og det er den veien. Jeg gidder aldri å ta veien, jeg tar alltid snarveie. Ok, det var en feil snarveie, det var en feil snarveie. Tror du de merket en bil som tatt ned? Åh, de har bjørn! Ok, la oss prøve en ting. Stille og forsiktig. Så skal vi slippe først. Ok, de har mange alarmer. Hvor mange? En alarm. Skal vi ta bare det bort en gang? Først tar vi ut den ene alarmen der. Sånn, bjørn, kom igjen. Bjørn gjør all jobben, fy faen så nice! Åh, kom igjen, Bear! Du er så kul, Bjørn! Du er så dritkul! Jeg digger det, Bjørn! Han har sett meg. Ja, ja, Bjørn har tatt. Bjørn tar dere uansett, så. Jeg trenger å gjøre en dritt, det trenger bare å se på. Bjørn, det er en igjen der! Ta den! Kom igjen! Bjørn! Bjørn, du tar den! Bjørn, er du retard eller noe sånt? Bjørn, kom igjen! Nice, Bjørn! Hva faen, det var en alarm til der, ja. Oh, shit! Vent litt. Bjørn?
Han stakka da. Oh shit! Jeg vil angripe, jeg vil angripe! Shit! What the fuck, Bjørn? Trodde vi var venner? Du gjorde jo all jobben for meg. Nei, jeg tok jo heal-sprøyte og greier. Faen. Ta sprøyte, sprøyte! Hard game, hard game. Ok, greit, det er hard, jeg skjønner. Det er jævlig vanskelig. Faen! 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 Jævla hund! Jævla båte, jævla alt! Fy faen, det kom båte, det kom båte! Faen, ja ja. Fuck, alarmen lever fortsatt. Alarmen, alarmen! Nydelig. Åh, det kommer en fyr etter meg! Alarmen er død i hvert fall. Åh, fy faen. Jeg trenger den der. Alarmen funker ikke! Nope. Oi da. Ok, det var den mest badass tingen jeg har gjort i det spillet her. Jeg klarte endelig å ta de folkene her. Faen så digg det var.